Åh, det bare Jimmy. Han jobber her. Vi burde advare ham om romvesene som løper rundt her. God idé, Fred. Jimmy! Det romvesene som løper rundt her! Fred! Hei, hva gjør du her inne? Nei! Gå vekk fra meg! Liksom, jeg tror den spiste, Jimmy! Og nå kommer den for å spise oss! Åh, stilig! Det er et romvesen på kjøkkenet mitt. Jeg gleder meg til å fortelle det til vennene mine. Søren, han er borte. Nei, han er rett over oss. Nå løper vi! Det er det jeg kan best! Ikke vet jeg, Scooby-Doo, men det kan virke som romvesene ikke vet hva det driver med. Der er du inne på noe, Terry. Han er tullete. Jeg må si, når jeg ser denne jakten, at han gjør alt feil. Det romvesene skulle gjort var å dratt ut mot høyre, så snike seg til venstre, så kaste seg over. Men det ville fungert best der, og ikke her. Ikke sant, Scooby? Jeg liker sirklene, Terry. Takk, kompis. Det er de jeg liker best også. Det var det jeg sa. Den snikingen til venstre funker hver gang. Pause! Kom igjen, samle dere! Du også, inn med deg! Hei, nå må vi begynne å jobbe sammen som et lag. Du der, romvesene, er det sånn at du vil spise oss, eller? Jeg skjønner. Og dere, i mysteriegjengen, ønsker ikke å bli spist, eller? Aldri! Du vil ikke spise oss. Altså, se her. Som brekkbønner. Men bare brekk. Ikke noe bønner. Hei! Så her er planen. Du skal løpe ut den døra og finne deg noe å spise som ikke er oss. Ok? Og kjør! Gå! Gå! Beveg på deg! Du store alpaka, kom igjen nå da! Ha det! Som han er borte. Jeg ble inspirert av deg og Scoob. Men skal jeg være ærlig, trodde jeg ikke det kom til å funke. Det er noe som ikke stemmer helt med det romvesenet. Jeg er enig. Hva mener dere med det? Jo, basert på vår erfaring med lignende saker, er det vanligvis en forkledning. Jeg har laget av noen som vil ha noe. Liksom, jeg har det. Det må være de diamantspekkede fotballmesterskapsringene. Ja, flotte ringer. Ja, hvis dere sier det, så dere to vet jo hva dere snakker om. Terry, hvor har du mesterskapsringene dine? Gjemt i en hemmelig safe? I et panikkrom med armert jern og betong? Ikke helt. De ligger i denne kommoden. Oi! Skinnende! Jeg tipper at det er akkurat disse romvesene er ute etter. Jeg er fortsatt bekymret for at romvesene skal spise oss. Shaggy, jeg synes Terry gjorde en ganske god jobb med å forklare hvorfor du ikke er på menyen. Bare blekk. Ingen bønner.